Men vi begynner med en høyst aktuell problemstilling. Kan man spise kjøtt og fortsatt være et godt menneske, være med å redde verden? Mange befinner seg i et etisk dilemma når de skal velge dagens middag og undrer over dyrevelferd, helsefarer eller miljø. Forfatter Joakim Lund er ikke spesielt glad over hetsingen mot kjøttetende nordmenn. Han har skrevet denne boken, Hele bøffelen, heter den. En håndbok for deg som vil spise godt og redde verden samtidig. Og Joakim Lund, velkommen til deg. Takk. Forfatter altså av Hele bøffelen. Jeg vet ikke hvor mye bøffel du vanligvis spiser, men boka heter den. Hvorfor valgte du bøffel? Bøffelost innimellom. Bøffelost, ja. Nei, det er hele bøffelen. Det er litt sånn sølvpilen-filosofi, for dem som husker sølvpilen, at vi kan spise kjøtt, men vi må tenke oss godt om når vi gjør det. Ikke sant? Det dyr man tar ut for å spise, man passer på å bruke hele, og man skal ha respekt for dyra. Ja. Du er også med oss, Siri Martinsen. Du er veterinær, og så er du daglig leder i NOAH, interesseorganisasjon for dyrs rettigheter. Som ønsker alle dyr et godt liv. Det stemmer. Og da mener vi alle dyr. Du spiser altså ikke kjøtt overhodet. Nei, det gjør jeg ikke. Og jeg vil gjerne innlede med å si at jeg tror nok kanskje Joakim Lund er den eneste i Norge som føler seg hetset over å spise kjøtt. Fordi er det noe som vi blir oppmuntret til gjennom reklame og matprogrammer og det ene med det andre, så er det jo å spise kjøtt. Men noe som Joakim og jeg faktisk er enige om hvis man leser denne boken, det er jo at vi må spise mye mindre kjøtt. Vi må løfte frem det positive ved å velge vegetarisk. Og det ene er jo selvfølgelig dyr. De er levende skapninger. De har mange fellestrekk med oss selv. De har bevissthet, de har smertefølelse, fryktfølelse. Vi må virkelig ikke bare gi oss selv makt fordi, eller rett da, fordi vi har makt, men vi må se på hvorfor gjør vi dette og vi gjør. Men vi gjør det jo. Vi gjør det, ikke sant? De aller, aller fleste gjør det. Ja, men de aller, aller fleste. Jeg, da jeg spiste kjøtt, var jo ikke en stor tilhenger av kjøttindustrien. Man bare gjør det fordi andre gjør det, ikke sant? Og det som står i denne boka, det er at man må spise mindre kjøtt, og det er nettopp det NOAH også har jobbet for i over 25 år, at vi må velge vegetarisk. Ja, der er dere på en, der har dere i hvert fall et møtepunkt. Det har vi. Spise mindre. Men å ikke spise kjøtt i det hele tatt, Joakim Lund, er det en utopi? Ja, det er det klart. De kurvene peker oppover i hele verden. Så verden kommer jo ikke til å bli kjøttfri, og det er det som er essensen i min kritikk av dyrevernorganisasjonene, og NOAH spesielt. Det er at informasjonen de kommer med er så fryktelig unyansert og fordommende i den debatten. Da synes jeg programleder skal få denne her, så kan du se litt for deg selv. Men, altså, for ja, det er vel ikke jeg som skal være dommeren her, men det boken handler om er jo altså da å prøve å sette oss i stand til å ta opplyste valg når vi går i butikken og handler. Og da må vi ha riktig, etterrettelig og nyansert informasjon, ellers så kommer vi aldri dit. Dyrevernorganisasjonen har gjort masse bra. Det er veldig bra at noen kjemper for dyrs rettigheter, men det er også forskjell på de organisasjonene. NOAH er de som plasserer seg lengst ut på siden her. Da. Og så lenge vi spiser kjøtt i et samfunn, så er vi nødt til å se på hvordan vi kan få best mulig dyrevelferd innenfor de rammene vi har. Da må jeg få lov til å si at NOAH plasserer seg ikke lengst ut på noen side her, men vi står for dyrenes interesser. Og det er jo ikke en dyrevernorganisasjons oppgave å fremme utnytting av dyr. Det er vår oppgave å fremme respekt for dyr og forståelse for at dyr også har egne interesser. Og det er ikke noe vi kan skyve unna. De er redde på slakteriet. Men hvordan ser du da på folk som spiser dyr, altså som spiser kjøtt? Ikke noe mer annerledes enn det jeg så på meg selv da jeg spiste kjøtt. Altså, det handler om at, ja, det er jo en stund siden. Det var enig med for å jobbe med dette. Selv. Du likte ikke deg selv? Jo, jeg har ikke noe imot meg selv, men og det handler ikke om å ha noe imot alle de som faktisk da er delaktige, dessverre, i å støtte opp om denne industrien. Det handler om at man er nødt til å komme ut med informasjon. Jeg er ikke enig i at det er unyansert å legge frem hva et dyr faktisk er, at de har interesse
interesser på linje med oss. Jeg er ikke enig at en unyansert å fremme at faktisk FN oppfordrer oss til et verdensomspennende, vesentlig skifte i diet, bort fra animalske produkter. Dette er dere jo ikke egentlig uenige om. Nei, vi er ikke det, så det er ikke jeg som skulle sittet her. Det er Nortura som du skulle tatt på deg, og det er jo de vi har tatt på oss oppgaven å kjempe imot i 25 år og få forbrukerne til å velge vegetarisk i stadig større grad. Og som du sa ut på bakgrunnen også, det er ikke vegetarianerne som er dine fiender. Vi begge to burde være kjempeglad for hver eneste som blir veganer eller vegetarianer. Det er kjøttindustrien som er vår utfordring. Er det den du burde diskutert med, Joachim? Ja, men der har du dette unyansert igjen, da, fordi at dyrevelferd, det er ikke én ting. De bøndene og produsentene, de driver med ulike grader av dyrevelferd. Og hvis Siri Martinsen og Noah forteller meg at det å spise kjøtt, det er syndig uansett. Men det har vi ikke sagt. Vi har ikke sagt at det er syndig. Ikke syndig. Men det er galt. Du skal ha dårlig samvittighet for å gjøre det. Nei, jeg har ikke sagt dårlig samvittighet heller, for det er noe som er inni deg selv. Fordi at hvis dere forteller meg det, da har jeg ingen insentiver for å gå i butikken og betale mer penger for kjøtt fra en produsent som driver med høy grad av dyrevelferd. Da kan jeg like gjerne kjøpe den billige priokyllingen, eller solbinge, eller industrielt svinekjøtt, eller hva som helst. Det spiller ingen rolle, fordi det er galt uansett. Nei, det er den unyanserte informasjonen som gjør at vi som konsumenter ikke blir satt i stand til å ta opplyste valg. Mm. Men vi som konsumenter inkluderer jo meg og alle de andre som i stadig større grad tar vegetariske valg. Og det Noah oppfordrer til, det er nettopp å velge vegetarisk når det står i butikken. Og jeg synes det er litt viktig at vi snakker om volum her, fordi vårt kjøttforbruk er så høyt at det kan ikke opprettholdes. Vi er nødt til å spise noe annet, og da er vi nødt til å også fortelle folk hva det andre er. Da kan vi ikke bare konsentrere oss om det kjøttet opp mot det kjøttet. Da må vi fremme vegetarisk mat. Flotte bøker her, nyutkomne bøker som fremmer vegetarisk mat, hvordan man kan lage en god og sunn middag, både gourmetmiddag og hverdagskost, med planter. Og det er det vi må løfte frem, snakke positivt om det vegetariske, ikke være opptatt av det vi kanskje bare kan spise bærekraftig. Men mange praktiserer jo en sånn kjøttfri mandag, for eksempel. Ikke sant? Men kanskje hva man da sier at, ja, men jeg spiser kjøtt bare en gang i uken. Mm. Vil du akseptere det? Altså, det handler ikke om hva vi aksepterer. Det vi fremmer er å spise minst mulig, og det er desto bedre, desto mindre det er. Men nå har samarbeid med nesten alle universitetskantiner nå om nettopp Meatless Monday, hvor man da fremhever det vegetariske en gang i uka, men samtidig har et godt vegetartilbud alle de andre dagene i uka, så folk kan velge det så ofte som overhovedet mulig. Hele bøffelen, Joachim Lund, det betyr at vi skal bruke hele dyret, går jeg ut ifra også. Ja. Det er svært viktig for deg. Det synes jeg er veldig viktig. Matavfall er jo en av de virkelig store syndene vi holder på med i Norge. Hver fjerde handlepose eller sånt går rett i søpla. Så av respekt for det dyret man spiser, så bør man virkelig bruke hele. Hele bøffelen, Joachim Lund, ny bok. Siri Martinsen, takk for at du kom, og takk til deg også, Joachim.